Takk, president. Og først så vil jeg benytte anledningen til å gratulere helse- og omsorgsministeren med kvinnedagen. I 2021 så slo helse- og omsorgsministeren, som da var helsepolitisk talsperson for Arbeiderpartiet, fast at vi burde få på plass egne endometriosesentre. Et bedre og mer tilgjengelig behandlingstilbud, gode faglige retningslinjer for fastlegene og kortere diagnosetid for alle med endometriose måtte på plass. Helse- og omsorgsministeren la vekt på at mye kunne gjøres med en gang, og at denne pasientgruppen hadde ventet lenge på et bedre tilbud. Nå er vi i 2023. Kan statsråden forklare hvorfor det ikke har skjedd endringer i tilbudet til kvinner med endometriose? Statsråd Ingvild Kjerkol. President, jeg vil gjengjelde gratulasjonen til representanten Sandra Bruflot og alle oss andre med 8. mars, den internasjonale kvinnedagen. Så til endometriose og adenomyose, som rammer mange kvinner i Norge. Det er derfor bra at dette er tilstander som har fått økt oppmerksomhet de siste to årene. Diagnosene tas opp i Kvinnehelseutvalgets NOU, som ble lagt frem 2. mars, og utvalget foreslår også tiltak for å forbedre tilbudet. For 9 måneder siden, 1. juli i fjor, så leverte Helsedirektoratet en utredning med forslag til tiltak som kan bedre tilbudet til pasienter med endometriose. I fjor høst så hadde jeg møter med representanter fra fagmiljøet og fra endometrioseforeninga som har deltatt i dette utredningsarbeidet. I utredningen foreslo Helsedirektoratet flere konkrete tiltak, men sa også at flere av dem måtte utredes nærmere. Det gjelder blant annet hvilke sykehus som skal få i oppgave å operere de alvorligste tilfellene av endometriose, vurdering av endometrioseteam, nasjonale retningslinjer og samarbeid om etablering av en nasjonal kompetansetjeneste. Jeg har derfor gitt de regionale helseforetakene og Helsedirektoratet i oppdrag å gjennomføre og sluttføre disse vurderingene. Dette arbeidet er i gang. De regionale helseforetakene har allerede gått sammen om å etablere en nasjonal kompetansetjeneste. En felles søknad fra de regionale helseforetakene om å godkjenne en nasjonal kompetansetjeneste for endometriose og adenomyose ble i januar sendt til Helsedirektoratet og er til behandling der. Det er varierende kunnskap om endometriose, både blant fastleger og helsesykepleiere, og i sykehusene. Helsedirektoratet skal derfor foreslå kompetansehevende tiltak i den kommunale helse- og omsorgstjenesten og spesialisthelsetjenesten. Unge jenter og kvinner må også ha god kunnskap om at smerter og plager de har, kan skyldes endometriose. Helsedirektoratet skal derfor legge ut informasjon for befolkningen på ung.no, helsenorge.no eller andre plattformer. Det har gått 9 måneder siden vi mottok rapporten, og på den tiden så har vi fulgt opp viktige tiltak som fagfolk og brukere har vært med på å utforme for kvinner med endometriose. Tiltakene vil gi grunnlag for et bedre behandlingstilbud til en stor pasientgruppe som hittil ikke har fått nok oppmerksomhet, president. Ja, president. Det betyr jo altså at man har gått fra å si at tilbudet er ikke bra nok, ting må skje raskere, til å nok en gang utrede og vurdere anbefalinger som i stor grad allerede har kommet. Det ble, som ministeren selv peker på, anbefalt en sentralisering av avansert kirurgi i fjor. Og når vi får svar på, altså derfor har jeg lyst til å spørre ministeren, når får vi svar da på de utredningene som vi nok en gang har satt i gang? Og kan statsråden skjønne at det er vanskelig å akseptere at det tar så lang tid for de med endometriose som venter på et bedre tilbud? Statsråd Kjerkol. President, jeg vet veldig godt hva jeg har uttalt tidligere, og jeg vet også hva Høyre prioriterte når de satt med ansvar for Helse- og omsorgsdepartementet. Det er jo en utredning som er satt i gang av min forgjenger. Jeg nå har fulgt opp gjennom direkte oppdrag til helseregionene, og så har fagfolkene i mellomtida, helseregionene våre, president, de har sørget for ansvaret for spesialisthelsetjenesten. De har også i mellomtida samlet seg om en nasjonal kompetansetjeneste. Så det har jo skjedd mer de siste årene enn hva som har skjedd på de foregående 8. Jeg er utålmodig og deler Endometrioseforeningens utålmodighet. Den er velbegrunnet. Det
Det er mye å ta tak i når vi skal forbedre tilbudet til kvinner med sterke smerter og blødninger, og jeg synes det er viktig at vi følger opp de anbefalingene som brukerne også har deltatt i, sånn at vi prioriterer de riktige tiltakene. Ruflott. Ja, president. Det ble satt ned et eget utvalg som skulle se på behandlingen, og på toppen av det kom det en unnskyldning fordi det ikke hadde skjedd nok for denne pasientgruppen. Men jeg har lyst til å spørre om statsråden synes at det er akseptabelt at tilbudet ikke er bedre. Endometriose og adenomyose rammer så mange som 10% av alle kvinner. Vi vet at det fører til store smerter, ufrivillig barnløshet, uførhet og selvfølgelig nedsatt livskvalitet. Er det akseptabelt da at tilbudet ikke er bedre, at det tar så utrolig lang tid før det kommer et tilbud på plass? Og når kan ministeren eventuelt love at vi får for eksempel sentralisert kirurgi eller kortere diagnosetid for disse pasientene? Statsråd Kjerkol. President, det her er arbeidet som er i gang og som vil føre til forbedringer ut i tjenesten. Senest på lørdagsrevyen så vi også hvordan man jobber ved Ullevål sykehus i dag, og hvordan man også forsker på menstruasjon hos unge jenter, slik at vi tidligere kan identifisere denne sykdommen. Jeg synes det er trist at det har tatt så lang tid, og jeg synes det var en ærlig helseminister som ga en beklagelse i forrige periode. Jeg mener vi har fått et godt kunnskapsgrunnlag nå, og alle muligheter til å kunne følge opp det her raskt, slik at både informasjon fører til tidligere diagnose, og at faglig samordning i tjenesten også fører til mer presis og god behandling for dem som har disse smertefulle tilstandene.